Jag är ju uppvandrad på helgen, ska du säga. Ja. Du är nästa klar? Ja. Väg med mitten. Säg snart klar. Klar! Kom igen! Ja, kom igen! Bevek dock lite, rök lite, kom här! Kom igen, tjej dock! Kom på till sidan, kom här! Ja! Ja.
Vänta på huvudet. Tott! Kom här! Kom igen Christian! Kom rätt ut huvudet och dra bak! Kom Rika! Hallå skatten! Hvis ikke kan det lægge af, så kan du komme tilbage igen. Hvad? Kom her! Alt det! Det er bestemt. Er du klar? På midten mod... Stop! Det er jo! Hen! Han har sendt dig.
Är du där? Har gått tre bort. Lite. Är du där? Kom igjen, dette er en avgjørende siste kampen, dere! Klar nå? Mario. Litt en vei. Og... kjøp! Kom igjen! Yes! Det er kommet litt bra! Litt en vei. Og kjøp! Hva gjør du da? Dra! Kom her! Kom igjen! Låse, låse. Kom igjen! Hva blir det her? Er du klar? Nå trekker jeg bare ikke at vi får lett godt. Litt mot Stia. Og kjøp! Ja. Asj! Ja! Jeg er klar. Og litt mot meg. Kjøp! Yes! Da må du henge bak seg, ja. Og kjør! Stopp! Gå skrep. Gå skrep, gå skrep. Så var det galt, så var det sånn. Det var en snippet, ja. Det var også. Klare? Ja. Og kjør! Ja, da. Ja, ja, ja. Jeg er klare. Nick på hoved, begge to. Henrik er klar. Litt mot Henrik, og kjøp! Ja! Ja! Er du klar? Stopp! Kom her! Kom igjen! Bra, kom igjen! Kom igjen! Ja, det er jeg! Kom igjen! Begge er klar? Ja. Stopp! Kom igjen da! Ok, atle klar? Stopp! Kom igjen! Er begge klar? Ja. Mot Rikard. Stopp! Kom igjen da! Come on! Okay. Let's try and
Kom igjen, Even. Er du klar nå? Ja, du ser hardt ut, Rek. Han er bare så... Litt mot Even. Kom igjen, Even. Kjøp! Ja. Stopp! Ja.